du kan ikke stå der. Hvor gjør han noe? Samme, altså. All, jeg har fått et kjøp med at jeg skal... Nei, jeg har vært startet, jeg skal ut i lengden. Båtsliv. Holder. Kåp bil. Så tenker jeg at jeg skal da en lille fremgangsmåte, og hvordan jeg gjør det, og hva jeg bruker. Nå skal dere ha sagt at her er det 8 strøk med klave. Så jeg kan gå på hardt som faen, uten å være redd for slipper igjen. Så framgangsmåten her, om det fungerer på en vanlig bil, det vet jeg ikke, for jeg har aldri prøvd det. Det er jo første gangen jeg gjør det selv, så det er litt prøving og feiling nå. Da skal jeg vise hvilke produkter jeg bruker, og ja, framgangsmåte, og så begynner dette sikkert en helvete lang time-lap, for det tar tid. Satan klint. Skal vi vise hvordan det ser ut til å begynne med her da. Det er jo veldig mye struktur i lakken. Som sagt, 8 strøk klarlakk, og så er det mellomslipa i mellomstrøkene, så relativt slett er det jo, men det blir jo veldig bra nok. Så, jeg vet ikke hvorfor du får se strukturen og sånn, men det er en del appelsinruder, og det skal være av glas når jeg er ferdig. Så, jeg har bare satt i gang. Det som jeg har gjort her nå, som dere har suttet og kikket på i noen sekunder, klosser, bakskjermen, nesten ferdig, med 2000 åslippapir på kloss, med vanlig vatten. Men målet her nå, det er å få bort all strukturen i lakken, få det helt peiseslett. Og litt igjen, sånn som her er det jo relativt slett nå, men her er jo støv i klavakken da, som også skal bort. Og litt igjen, det er noen sånn småsig under profilen her, som jeg også skal ha vekk da. Og det som er problemet med en her nå, er at som det er ta med 2 strøk med candy og 8 strøk klavak, er jo det at det er jo en stor jævla kant, altså rann i alle kantene. Her ser dere, alle jævla kantene, så det er sånn, det bøgger seg opp i kantene. Så det tar jo evighet å slippe ned. Så her ser dere da. Alle strukturen skal bort. Så når jeg er ferdig med det her nå, slippende påbordstrukturen, så går jeg på med maskin, våtslippet 2000 på maskin, oslerende med 3 mm utslag. Så det er bare å fyke over hele driten med 2000, så tar vi det derifra. I'm trigger the boost. I trigger the boost. I trigger the boost.
Da bakskjermen ferdig slipet med 2000 maskin. Hvis jeg tenker litt i perspektiv, altså, det tok meg 2 timer. Bare bakskjermen. Og det mye sliping igjen. Så det som skal gjøres her nå jo 3000 watt, og så 6000, så det klar for polering. Men jeg har jo halve bilen igjen inn. Så jeg burde jo selvfølgelig gjøre meg ferdig med et steg på hele siden. Så nå jeg kloss her og nå, og her. Og så slipper jeg med maskinen. Helvete! Satans drit! Og så... Ja, lykkens. Tar med karmen på taket. Så er det nå vel egentlig bare... Tar oss helvete lang tid, jeg blir så forbannet av det, men... Nå har jeg begynt, så ikke når vi er tilbake, så da, det må gjøres. Faktisk klart å polere da. Jeg har slippet over det som jeg har gjort her nå siden sist da. Slippet med 3000 blytt, og så 6000. Gått over ja, hele greien. Så vasker på det helt peiser rent, og så setter jeg til å polere. En ting jeg ikke kan, så er polering. Jeg har ikke peiling helt med. Men jeg prøver meg bare frem. Så jeg kommer til å gå på med oljepad da, og så... Grop polish. Jeg vet ikke. Jeg kan ikke. Så får jeg bare dure over og se om det blir bra. Ta det fra der. Men nå skal vi faktisk ha oss en liten pøse av en halvtann da. For han har jo kommet med kebab fra Express, da. Fy faen. Saker her, du? Ja. Da er jeg polert. Fort og galt egentlig. For jeg er fettelei, jeg skal hjem. Men det som ble brukt her da, er jo først oljepad, og så den her. Sikkert bra, jeg vet ikke. Og så grønn pad. Samme stoffet. Kryka og kroka jekka med hjemmer. Men det er, jeg er så jævla skeptisk å bruke den, for det er irriterende. Og det er veldig hardt da. Det kutter som faen, så litt forsiktig her over i, men jeg må gå over en tur til. Men det var egentlig bare for å vise da.
Så det jeg skal prøve på her nå er at jeg har ikke rørt døra i hele tatt, men tatt bakskjermen, polert litt rønn i hvert fall. I håp om at det skal gå an å se strukturforskjell her da. Det blir artig slettere også. Det blir det. Nå er ikke dette her blankt i det hele tatt da. Det er jo langt ifra sånn som det skal være. Men jeg har jo gjort ferdig andre siden da. For jeg har helt på i går også. Her er det jo polert med gul pad og gul drink. Veldig praktisk egentlig, for jeg har jo som sagt ikke peiling på helt med. Så her er det på lenge på noe. Nå er det jo støvått som faen her, men tja. %100 for når jeg begynner hver dag her da, men men heldigvis da, så skal Ola skal få lov til å, han som skal coat bilen når den ikke kommer, så skal han få ta en runde, for han driver og polerer, og han er jo jævla flenk. Jeg er jo bare på måfå når jeg er helt for noe, det er jo bare for at det skal bli litt blank igjen. Ja. Men Ola skal få ta en runde da, og så coaten, og da håper jeg virkelig at fargen popper litt da. Det har vært jævlig artig, for nå gjenstår det en dør og en skjerm fram. For denne gangen skal jeg ta i morgen, og så polere over alt, så jeg er ferdig med det. Ja, det skal gå. Tak og panser og bakluk blir neste gang. Det når vet jeg ikke, men det blir når jeg gidder. Ja. Avslutningsvis her da, så det står jo en kompakt her da. Alt andre er jo kjona med noe ABS-sensor da, nei. Ja, for å få speedometret det fungerer. Litt sånn små kjon, fordi at i morgen så skal vi ha noe opp og ta en fyrerskontroll. Justere hjulstilling og få alt i åren. Så er det gjort. Så kanskje skal lage en video på det også. Om det er så forbannet spennende, så vet jeg ikke, men kommer der da. Og takk for laget. God kveld.